En vinterdag fick vi lite ubehag. Här är det som hände. Fröken Hubert mistet cykeln sin, och en husket icke vorren satt den hen. Så vi hjalp till med att leta alle man, för att pröva att finna cykeln igen. Har noen her sett, har noen sett frøken Hubbards sykkel her? Vi skal nok finne sykkelen, og før natten kommer har hun sikkert den igjen. Kanskje den dekket av den snø som falt. Da blir det ikke enkelt, men vi må jo prøve alt. Har noen her sett, har noen her sett, har noen sett frøken Hubbards sykkel her? Vi skal nok finne sykkelen, og før natten kommer har hun sikkert den igjen. Kanskje den dekket av den snø som falt. Da blir det ikke enkelt, men vi må jo prøve alt. Har noen her sett, har noen her sett, har noen sett frøken Hubbards sykkel her? Er det noen som har sett, er det noen som har sett frøken Hubbards sykkel her? Tilfeldigvis så tråkket da en katt på bjellen, så det sa. Så fant vi den, og alt gikk bra.